Hvordan tenker Team United Bakeries foran en ny langløpssesong? Vi tenker jo at vi må videreføre mye av det vi gjorde i fjor. Vi har gjort veldig mye god trening fra egentlig mai og helt fram til skisesongen begynte. Og vi må bare fortsette på det, men vi må tørre å utfordre det vi gjorde i fjor for å bli bedre. Vi må tørre å gjøre nye ting, tørre å trene hardere, tørre å se tilbake litt til treningsboka og se hva var vi ikke gode nok på i fjor, og ta tak i ting som kanskje ikke vi var like happy med, og så må vi bare prøve å videreføre det vi gjorde bra, men bli bedre på svake sider, rett og slett. Det det vi må gjøre for å heve nivået i lag, rett og slett. I fjor var det kan jo være klart det sterkeste laget i langløpssirkuset. Hvordan har det klart å få til den posisjonen som dere hadde da? Nei, det gjennom hard trening, hovedsakelig. Og ikke minst vil jeg skryte av gutta mine, for de fryktelig flinke til å ta vare på hverandre. Vi har en fantastisk sosial gjeng, men det sosiale går jo ikke utover at vi ikke skal trene. Vi trener og har det hyggelig når vi på turer, men arbeidet som legges ned enormt, og det en solid arbeidsvei gutta har tatt for å bli best. Så det synes jeg det jeg veldig stolt av. Jeg også veldig stolt at løperne må gjøre veldig mye bra, men hvis ikke du har et riktig serviceapparat med deg, så smørerne mine blant Norges beste, det jeg ikke i tvil om, kanskje verdens beste. Mange har jo sagt at det kan ha på en måte revolusjonert langrennstreninga og langløpstreninga. Hva kan du si om treninga gutta legger ned? Nei, vi har jo gått litt bort fra standardisert type langrenn, det vil si at vi kjører lengre intervaller. Altså vi ser ikke på 5 minutter, 6 minutter, 7 minutter, 8 minutter. Vi har intervallet helt opp mot 20 minutter, og vi gjentar det kanskje fra 4 til 6 ganger. Det kanskje at arbeidsmengden, arbeidstiden som legges ned, lengre enn vanlig. Jeg ser jo sånn som i sommer så har jo flere av gutta passert 100 timer i juli. Og det klart at du kan ikke kjøre det showet hele sesongen, men hvis du holder en riktig altså en lavere puls og trener over lengre tid, så kan du greie å gjøre det. Så jeg tror at vi rett og slett, om vi ikke revolusjonert, så har vi fått tilført langrennssporten noe nytt med at vi tør å innrømme å si at vi trener hardt og vi trener hardt. Når det gjelder styrketrening her, så har du kanskje vært kjent for å trene hardt. Mm. Ja, så når du staker så er det ikke bare at du må ha altså rikelig med påfyll og muskulatur i overkropp og armer. Du må også være flink til å trene stabilitet, særs da red core bruker vi mye. Så det mer det at vi har legge på en del andre øvelser i tillegg til helt vanlig styrketrening, og at vi trener flere øvelser, altså vi ser ikke på klokka, men vi ser på hva vi får ut av de øvelsene vi gjør. Og så er det vel så viktig for oss å fokusere på de arbeidsoppgavene vi skal gjøre, og da ser vi da hva vi trengs i forhold til staking. Det er veldig hardt for kropp, det er veldig hardt for buk, rygg, og da må du være sterk i de kroppslige områdene for å holde igjen da, særst da vaseloppet Marcelona. Da. Så har du kan jo gjort om flere sprinter her til å bli langløpskonge. Hvordan har den utviklingen vært? Den har egentlig gått smertefritt. Det veldig mange glemmer med sprintere er det at en sprint-session, som i Auregård, den tar veldig lang tid. Så de er vant til å holde kroppen i gang over veldig lang tid. Det som vi på en måte har jobbet mye med i Team Outbreakers er jo å opprettholde arbeidsmengden over lengre distanse. Og den sprintgenerasjonen jeg har med å gjøre, Jon Christian, Johan Kjølstad og Øystein Pettersen, de veldig svære og store i kroppen, og de tåler veldig mye juling da gjennom både på rulleski og til vanlig. Så jeg ikke det hele tatt imponert over gutta. Jeg var forventet at de skulle være så sterke. Men det klart at når det begynner å nærme seg 3,5-4 timer konkurranse, så det mye annet som også spiller inn. Og der tror jeg kanskje sprinterne sånn psykisk ligger litt lenger fremme enn en vanlig allround-løper. Nå klarte han jo Vasaloppseier i fjor, og veldig mange andre sterke seier og prestasjoner. Hvordan skal han følge opp den sesongen? Nei, vi vant jo på en måte monumentet i langløp. Altså VM og OL for oss som driver med langløp og er med i Ski Classics, det Vasaloppet. Det ikke tvil om det. Og så det Marcia Longa. Men
Utenom det så var vi jo, vi vant König, vi vant Vasaloppet, men vi har enda ikke vunnet Barcelona. Vi har gjort det bra I Ladia og Gonella. Så, og ikke minst Birken som ble avlyst til Sverige, da. Men så vi har mange andre renn vi har lyst til å vinne. Så vi må bare jobbe på, jobbe knallhardt og prege enda flere renn. Det målet vårt I år. Rocke litt I Ski Classic rett og slett, enda litt mer enn det vi gjorde I fjor.